Jag tar jag bara börjar ta bilder. Ja. Så bara går runt och knipsa. Ja. Så de som är körbara måste bara få in så att du får öppna vägen om det inte är allvarlig personskada. Vegard och Frode är på väg till en kedekollision på E18 vid Sandvika utanför Oslo. Det är meldt om skadade personer, men omfanget är foreløpig usikkert. På vei til stedet så forventer vi jo at vi blir møtt av gjerne store skader, både materielle og på personer. Og at det kommer til å være mange mennesker involvert i og med at det er flere kjøretøy. Så ja, her er vi ganske åpne for at vi kan bli møtt av en ganske stor ulykke. Det er jo fullstendig bropp her nå, vet du. Det trenger en ambulans, en person her som har fått skikkelig nattkursleng og sitter i bilen. Det virker jo åpenbart som en stor trafikkulykke, og en av våre første oppgaver på stedet blir jo bare å prøve å få en oversikt, få kontroll. Hvem som er involvert? Hva er skadeomfanget på personene? Hei, Sam. Jeg er Tango 38. Tango 38. Ja. Ja. Da er det hvis bilen ligger frem, så får du sitte langt. Ja, ok. Rullende Tango 38. Jeg har akutt bil på stedet. Det er brandvesen, politi og ambulanse på stedet. Bildelen ligger strødd, og dette er en stor ulykke. Hei, sånn. Nei. Foreløpig er hun den eneste skade. De to er jo fører av de to bilene. De to er fører av de to, ja. Vi fikk noe svar på de to bilene, så han gjør bare forklaring. Nei. Men det virker som det er kun hun som er framtøyskadet foreløpig i hvert fall. Ja. På stedet så viser det seg ganske raskt at det er bare én person som er skadet. Den skadede personen virker å ha store smerter i nakken. Det framstår ikke livstruende, men likevel må hun tas med av ambulanse videre. Ulykken har forårsaket lange køer, og siden E18 er en tungt trafikert vei, er det viktig at etterforskningen på stedet går raskt, så trafikken kan åpnes for fullt. Det er selvfølgelig viktig at vi får trafikken til å gå igjen så fort som mulig, men for å unngå flere ulykker så er det viktig at vi sjekker det her nøye. Min oppgave blir jo å sikre stedet i form av bilder for å sikre åstedet og dokumentere det. Også med tanke på hvis det blir noe rekonstruksjon etterpå av ulykka. Det kan være vondt å se skadde, men for mitt vedkommende, når jeg har såpass mange arbeidsskader på stedet, så gjør det til at jeg også distanserer meg litt fra de følelsene der. Jeg ser nummerskiltet hennes mangler. Har hun krasjet inn i noen nå, eller? Hun skjøter inn i rekkverket. Ja, okay. Det er jo en god teori. Så det kan gå galt. Etter å ha pratet med involverte parter og vittner på stedet, så danner vi oss et ganske godt inntrykk av hva det som har skjedd for noe. Lastebilen treffer den her. Ja. Og så grunnen til at den er litt skadet i fronten er fordi at den skyves inn i autovernet. Ja. Hun her skal ha skiftet felt rett før det skjer. Ja. Sannsynligvis så har personbilen skiftet felt og truffet lastebilen som allerede var i det kjørefeltet. Det forårsaker da en oppbremsing, og trafikken som kommer bak lastebilen klarer ikke å stoppe. Fjerde gir, da. Fjerde gir, ja. Ja. Har nok hatt en ikke det, veldig lav fart. Veldig bra. Vi snakker jo med publikum og vittner. Likeså så ser vi på de objektive sporene på stedet. Helheten av det her gjør ut at vi danner oss et bilde av hva som har skjedd. Det her er ikke bra, vet du. Den her har vært borte den andre lastebilen. Han kan ikke kjøre videre. Fordi det er bøyd. Altså, hvis han kjører videre nå, så kan vi risikere at hengeren faller av. Hallo? Hva tenker du om det her? Det som har skjedd er at det har vært så mye krefter i sving, slik at når den lastebilen har krasjet i kjøretøyet foran, og et annet kjøretøy har krasjet bak i den lastebilen, så har hengerfestet vridd seg, som gjort at det har blitt skjevt. Slik at det er rett og slett farlig hvis den lastebilen skal kjøre videre med den hengeren påkoblet.
Det som kan skje da, jo selvfølgelig at hengeren faller av, og som et resultat av det, så kan vi få en ny stygg trafikkulykke. Som vi ser, det har fått en god trøkk inn her, så det går ikke an å kjøre videre og trekke den hengeren med den bilen nå. Så da, her nå står han, lastbilføreren står og kobler av hengeren sin. Og så får vi trekke den videre med en annen, med en tungberger, en annen lastbil. Vi satser på at han får det løs her, da. Det er viktig å få åpnet veien så fort som mulig, men samtidig må vi tenke sikkerhet og derfor sørge for at den hengeren blir fjernet på en forsvarlig og trygg måte. Derfor må vi tilkalle en tungbilberger. Har du fått ordnet tungberger? Ja, det er på vei. Det er på vei, ja. Så bra. Ja. Etter å ha løsnet hengeren fra lastebilen, kan tungbilbergeren rydde den av veien. Vegard og Frode må nå få unna alle de involverte bilene, så trafikken endelig kan åpnes for fullt. Alt er bra med deg. Du har fått prata med politiet. Litt sjokk, men det er greit. Er det slik at du føler komfortabel med å kjøre videre? Det går bra, eller? Ja. Jeg tenkte han kan jo dimitteres. Ja, da får jeg han ut. Ja. Da kjører du bare til Blommenholm. Det er klart en slik ulykke som dette kan ha store samfunnsøkonomiske kostnader på grunn av kø. Og så blir det kø i andre retninger fordi folk glor i motgående, såkalt glanekø. Fordi folk glor i motgående felt. Så for oss, så, når det på en måte etterforskningen er ferdig på stedet, så er det viktig å få åpnet veien så fort som mulig. Men var, skulle VTS-en ikke ut og sope noe mer eller noe med de nå? Nei, alt er gutt. Ja. Skal vi bare åpne? Da er det vel bare å rulle av gårde, tenker jeg. Takk for hjelpa! Takk for hjelpa! Uff, jeg synes synd på de som står i køen her, vet du. De har stått i sånn kø selv i blant år, ikke sant? Det, ja. Men jeg synes folk har vært tålmodige. Nå viste det seg at det var ikke noe stor personskade, men dette var en ulykke hvor det virkelig kunne gått gærent. 01, Tango 38. Da arbeider på stedet ferdig, og alle kjørefelt er åpne. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!